Jeg tror da vi går over til våre gjester fra NMBU. Er dere klare, Katrine Frey og Jon Olav Vik? Det ser sånn ut. Nå ser vi i hvert fall presentasjonsvisningen, redigeringsvisningen deres. Ja, da skal vi... Nå er det på presentasjon, sant? Ja, det stemmer. Vær så god. Tusen takk. Det er veldig spennende å høre på de presentasjonene de har holdt nå. Og Kristine, da må vi diskutere mer, for å si det sånn. Juksesikker hjemmeeksamen ble altså en brennaktuell utfordring under pandemien i 2020. Og i Stat 100, som er grunnkurset i statistikk på NMBU, så har vi 250-400 studenter hvert semester. Kurset det er sårbart for juks, siden mange oppgaver har fasitsvar. Og også en løsning for en rettferdig og heldigital hjemmeeksamen, det ble individualiserte eksamensoppgaver, der som hver student fikk sitt unike scenario i hver oppgave, tilfeldig simulert med samme utgangspunkt. Hjemmeeksamen ble gitt som en flervalgseksamen med 40 spørsmål i Canvas. Og studentene de fikk 3,5 timer på seg, akkurat sånn som de ville ha fått på en vanlig eksamen på campus. Eneste forskjellen var at de satt hjemme i stedet. Oppgavene her de ble skrevet i separate markdown-filer i RStudio. Og alle studentene fikk altså lignende oppgavetekst og statistisk utfordring, men med utgangspunkt i ulike realiseringer av tall og data. Og all simulering og individualisering det skjedde i RStudio, før at oppgavene så ble lastet inn i programmatisk som tester eller kvister i Canvas. For å gjennomføre dette her, så trengs altså en som er kyndig i databaser og programmering, og en som kjenner faget og prinsipper for utforming av effektive, valide og relevante eksamensoppgaver. Nå har vi tenkt å beskrive prinsippene for utforming av en sånn eksamen, og forklare dere den tekniske gjennomføringen i RStudio og Canvas. Først så skal vi se hvordan dette her arter seg gjennom øynene til 2 studenter som har fått sånne eksamensoppgaver. Her ser vi altså student A og student B som sitter på hver sin computer og har fått hver sin eksamensoppgave. Så her har vi studentene sine realiseringer. Dette er et spørsmål fra prøveeksamen i Stat 100. Teksten og tallene og figurene er tilfeldig generert med et hjemmeskrevet dataprogram. Det oppgis 6 påstander, og spørsmålet er hvilken som ikke har støtte i dataene. Og det simulerte scenariet til venstre viser signifikant forskjell mellom bilmerker, og konklusjonene som kan trekkes blir dermed annerledes enn for den andre studenten. Og her ser vi altså de 6 påstandene som student A og student B skal vurdere i forhold til de oppgavene de har fått. Og selv nå, om det er noen av de samme aspektene som vurderes her, så må du faktisk stirre ganske lenge på dette her for å oppdage at det faktisk er det. Vi kan jo se på det selv. Og det er altså ikke så lett for studentene å eventuelt samarbeide om dette her, fordi det kommer i forskjellig rekkefølge, det kan ha forskjellig konklusjon, men altså det er de samme statistiske spørsmålene som stilles. Skal vi se. Og det som læreren ser i Canvas da, når studentene sitter på datamaskinen sin og får de forskjellige realisasjonene her, er at vi får en liste over alle de eksamenene, alle de individualiserte oppgavene. Her ser vi prøveeksamen som er navnsatt med studentenes brukernavn, og da er det lett for oss å raskt søke opp enkeltkvisser i tilfelle vi får spørsmål på dette her. Og da skal vi se hvordan dette her lages bak kulissene. Først det faglige som læreren gjør i dette her. Dette er altså et utdrag av programkoden der det hele foregår. Og vi kan skimte spor av oppgaveteksten. Her oppe handler det om bilmerker. Og her borte så bruker vi datafunksjoner for å trekke tilfeldige utfall. Og basert på det så gjør vi de statistiske utredningene.
Og så flettes sentrale tall og kanskje konklusjoner inn i oppgaveteksten og i svaralternativene. Og til dette bruker vi altså markdown-dokumenter for å gjøre, fordi da kan vi også flette inn matematisk notasjon. Og i mange av oppgavene så lager vi da et sett med minst 6 par av påstander, en sannferdig og en feilaktig versjon av den samme påstanden. Det er de parene. Og så trekker vi 6 av de parene, og så trekker vi en av dem der den feilaktige påstanden presenteres som svaralternativ. Og så skal studentene da identifisere hva som er den feilaktige påstanden. Akkurat i den oppgaven som dere ser her, med hypotesetesting, så kan svaret være både forkast H0 og behold H0. Og da må vi rett og slett ha 2 sett med påstander. Et som passer til forkast, og et som passer til behold. Derfor er akkurat den oppgaven her litt lengre enn mange av de andre parene. Det som læreren da ser i Canvas, hvis at du går inn på en enkeltkviss her, er at vi da får rådataen på en måte, eller ikke rådataen, men vi får den oppgaveteksten som studenten får, og så får vi da se svaralternativene og hva som er det riktige svaret for hver enkelt student her. Og da, Jon Olav, hva skjer bakom? Vi bruker også undervisningssystemet Canvas til dette her, i motsetning til NMBU sitt eksamenssystem som er Wiseflow. Og det er fordi at Canvas har et veldokumentert programmeringsgrensesnitt, slik at vi kan automatisere operasjonene våre. Så oppgaven med å lage individualiserte eksamensoppgaver løser vi programmatisk ved hjelp av RStudio og dette tekstformatet som heter Markdown, som kan blande inn kode. Og så er det funksjoner i Canvas-systemet som kan brukes fra R for å fjernstyre, slik den radiomasta og antenna er ment å illustrere. Sånn at vi gjør utviklingen av oppgavene konseptuelt og gjennom programmering, og vi gjør testing av oppgavene utenfor Canvas først, og så laster vi dem inn i Canvas-kvisser via fjernstyring av Canvas. Så her er et par utdrag fra den relevante koden. Øverst så driver vi og plukker ut biter fra genererte HTML-dokumenter som representerer oppgaver, slik at innledningsteksten er en variabel, og svaralternativene er en annen, og så videre. Og senere så bruker vi programmeringsgrensesnittet til Canvas, til for eksempel her nede å opprette en quiz. Og så når den er opprettet, så looper vi over de forskjellige oppgavefilene våre for den bestemte studenten, og legger nye spørsmål inn i den samme quizen. Og dette finnes det altså bruksanvisning på hver eneste bit. Hvis man googler etter Canvas Learning Management System, LMS, quiz API, så finner man dette her. Så det beskriver nøyaktig hvilke egenskaper en oppgave representeres med i Canvas, og syntaksen for hver av operasjonene du kan gjøre, står definert og forklart her nede. Enten du skal lage en quiz, eller hente dem du har, eller modifisere dem som finnes. Og dette systemet vi har skissert nå, det fungerer for mange forskjellige typer oppgaver. Men så langt så er det flervalgsspørsmål vi har brukt i Stat 100, og underveis så har vi lært en del prinsipper som Katrine skal legge frem nå, for hvordan slike oppgaver bør utformes. Ja, og her feller det veldig fint sammen med det som Kristine presenterte aller først i dag. For det første så må vi være bevisst på hva slags læringsmål hver oppgave retter seg mot. Og det er faktisk mulig å lage flervalgsoppgaver også, som tester sammensatte ferdigheter, ikke bare puggstoff. Og da er det de forskjellige Bloom-nivåene vi snakker om her. Så vi har valgt å ha en disclaimer for simulerte spørsmål, for konstruerte spørsmål, fordi at det ikke alltid at de dataene hos da er data som er hentet fra virkeligheten, og det synes vi at vi skal gjøre studentene oppmerksom på. Så er det sånn at når vi da lager de oppgavetypene i Stat 100, så har vi valgt 3 alternative oppgavetyper. Vi har oppgavetyper som er rene tallsvar, som bare er basert på de simulerte tallene, der du da skal krysse av for det som er det riktige svaralternativet.
Og alle de feilaktige svaralternativene, de inneholder da regnefeil som vanlig å gjøre. Her det viktig å programmere inn noen kontrollrutiner, sånn at vi passer på at ikke simuleringene gir så små forskjeller i svaralternativene at de fremstår som lik. Men det kan vi jo sikre oss mot med programmering. Det neste at vi har tolkningssvar, som fast tekst, der de skal krysse av for den påstanden som gal. Og det siste at vi da har kombinasjonssvar, der vi har tekst ispedd simulerte tall eller utregninger basert på simulerte tall. Da har vi bedt studentene konsekvent om å krysse av for den påstanden som gal, og det mener vi reflekterer det virkelige liv. Veldig ofte når vi jobber med statistikk, så det sånn at vi får en tekst foran oss som en kollega eller en medstudent har skrevet. Og så det veldig mye fornuftig som står der, men innimellom så sniker det seg inn feil. Og det det vi har lyst til at studentene skal lære seg til å identifisere. Og da fletter vi altså inn tall fra analysen i svaralternativene, og så formulerer vi de her parene av påstander, en sannferdig og en feilaktig. Og grunnen til at vi formulerer par og ikke et sett med feilaktige og et sett med sannferdige påstander, at hvis vi hadde bare trukket tilfeldig fra en sånn liste, så kunne vi risikert å få svaralternativ som gjensidig utelukkende, sånn at studentene da i praksis får en 50-50 sjanse til å svare riktig, og ikke med 6 svaralternativ, sånn som alle de andre får. Og det blir jo urettferdig. Så da setter vi altså opp de parene av påstandene, trekker 6 av påstandsparene, og så trekker vi ett av parene der feilaktig påstand oppgis som svaralternativ. Der de andre får den sannferdige påstanden som svaralternativ. En annen ting som vi har lært underveis her, hvordan vi lager såkalte flertrinnsraketter. Fordi det ganske ofte at vi ønsker å ha flere oppgaver som basert på de samme tallene. Det har vi løst i Canvas når vi skulle laste inn til det her, ved å lage separate filer for hver oppgave, for det krever Canvas. Men da har vi mellomlagret til det her i en fil, der vi laget beregningene og kontrollrutinene i den første filen, mellomlagret det, og så har vi lastet inn resultatene da fra den midlertidige filen, før vi lastet oppgavene opp. Og så det en ting til å minne om her, at når vi gjør det på en måte her, så krever det altså at ekstern sensor både korrekturleser RMD-filene, som vi har laget oppgavene eller generert oppgavene med, og det faglige innholdet i oppgavene. Så da jo altså den løsningen her juksesikker hjemmeeksamen, skrev vi. Det var en reklame som var til en viss grad et slags clickbait. Men vi tror jo at vi har laget et system da, som så nært vi kan komme en juksesikker eksamen. Fordi de har ikke så veldig mye igjen for å samarbeide på dette her. Og at den måten her å gjennomføre hjemmeeksamen på, gjør den også mer rettferdig for studentene. Så da det bare å si ordet fritt. Har de noen spørsmål, har de noen kommentarer til dette her? Tusen takk. Applaus for dere, både herifra og derifra. Dette var veldig, veldig spennende, Katrine og Jon Olav.